Hei alle sammen, og velkommen til en Clash Royale video på min kanal. Jeg tester dekket til Nali, som består av kjempe, heks, ildånder, vakyr, raseri, freeze, bomber og garder. Så la oss gå inn i kampen. Vi tar lykke til med en hashtag tommel opp. Vi spiller mot en japaner, kineser etter han. Da har jeg en liten følelse at det blir sannsynligvis kanskje et spånedekk. Jeg er litt usikker, men vi kjører ut med en heks. Så skal vi ta en kjempe litt lenger opp her, når heksen kommer litt i veien her. Der kjører vi den der. Kjører vi bomber. Vi kjører ildånder. Kom igjen nå, ildånder, gjør jobben din nå. Den gjør hva for noe jobb. Det gjør den. Ok. Heksen dør. Det gjør de to der også. Det er greit for min del. Ok, han kjører mine pekka. Da får vi bare kjøre mine pekka der. Da var i hvert fall den nede. Tårnet er så å si veldig nede. Jeg vurderer ta og pusher han på høyre side denne gangen her. Og på venstre. Han kjører to eleksipumper. Gjør vi det. Hvordan har vi tenkt å gjøre det? Vi gjør sånn. Og så tar vi bomber der. Så tar vi den i bakgrunnen. Sånn er den vaffen nede. Men kjempen vår... Kjempen... Oi, oi, han kjører raseri. Ok, vi kjører freeze. Kom igjen. Gjør jobben din. Nei, ok, jeg mister tårnet. Jeg mister tårnet. Ok. Men det er greit. Han har litt å gjøre på høyre side. Da får vi i hvert fall ta og prøve å få ned det venstre tårnet stedet. Det klarte vi. Vi setter opp en... Jeg greier å vike. Sånn. Bare setter det i bakgrunnen. Og så setter vi den der. Så lenge den kjempen dør, så er jeg fornøyd. Sånn. Double guard. Dette begynner å gå greit. Med heks i bakgrunnen. Go for it. Vi kjører raseri. Han har ikke sjans, dessverre. Bra gjort, og bra spilt. Neste dekk er fra Nikki Vicky Plays, og det består av tre musketer, kjempe, eleksipumpe, heks, ildkule, minipeka, freeze og ildånder. La oss hoppe inn i kampen, og så tar vi og gjør det samme. Lykke til med en hashtag tommel opp. Skal vi se, vi har kjempe, vi har eleksi, vi begynner... han begynner med kjempe, ja. Ok. Ok, vi gjør slik. Jeg tror vi bare gjør veldig, veldig fort sånn. Så tar vi en heks der. Skal vi sjekke om vi klarer å... Oi, oi, oi! Se på det der angrepet der, det var jo fint. Freeze! Ja, ikke sjans. Jeg tror jeg kommer til å miste det ene tårnet. Sånn er det. Ja, det mistet jeg tårnet. Bra spilt! Han tok også mine pekka. Ok. Ok, jeg må bare tenke litt hvordan vi gjør dette her. Fordi han kommer til å kjøre sannsynligvis samme taktikk en gang til. Noe som ikke er så veldig bra for mine veiner. Vi kjører to eleksipumpe der. Ok, skal vi satse på at han... Ok, han kjører samme greie. Sannsynligvis. Vi bare setter ut den der. Så må vi bare spare litt opp litt ting og tang her, slik at jeg kan gjøre klar med den. Hva legger han ut? Han kommer sikkert til å legge ut det. Ok, han er smart. Han er smart, det var han. Kom med tre musketer, ikke død. Nei, tre musketer døde!
Mine tre musketerer døde. Nei, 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 nei. Kom igjen, sånn. Vi har jobbet inn nå. Du får ikke lov å ta ned begge tårene mine. Slik! Vi legger ut en kjempe på høyre side, bare for han har noe å gjøre. Vi tar og kjører. Kom igjen, tre musketer! Kom igjen! Jeg tror han kommer til å få ned det tårnet der også. Det gjorde han. Har greit 10 sekunder igjen. Jeg har ikke sjans til å nå fram, tror jeg. Nei, det har vi ikke. Veldig bra spilt. Bra spilt. Bra spilt. Det synes jeg var en bra kamp. Sånne ting. Men. En vin, en tap. Det er greit. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, lik videoen. Hashtag tommel opp. Som jeg pleier å si, kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er det du lurer på. Eller nye dekk jeg kan teste ut. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. For det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.